Og denne uka her så skal jeg rett og slett ikke gjøre så ekstremt mye. Så jeg tenkte det var perfekt anledning til å ha en vlogg, i hvert fall de dagene jeg har tid og mulighet. Akkurat i dag er det jo mandag, så nå står jeg her med ukesplanleggeren vår og skriver ned alt av ting vi skal. Skole, treninger, middager og så videre. For så å kunne lage en lang ukeshandleliste som jeg og Henrik gjør hver mandag. Eller, jeg gjør hver mandag. Og så skal jeg en tur på trening, så skal jeg handle, og så skal jeg en tur på trening igjen i kveld. Så, det er dagen min i dag. Ikke veldig kreativt. Jeg venter fortsatt på svar fra skolen om hvilke fag jeg skal ha, så jeg får liksom ikke kommet i gang med skolen enda, så det er litt kjipt, men vi tar det til en god fordel. Spise litt frokost og skrive ferdig et blogginnlegg som jeg har begynt på, hvor jeg skal skrive ned hele ukeshandelen min og gi dere litt tips. Nå er jeg på vei til trening, skal møte Ingrid der, som jeg har blitt kjent med på skolen. Nå skal jeg ta med på en crossfit-økt. Vi skal kjøre bøy og en artig liten finisher og litt annet der. Jeg får meg helt ny sko fra Levity, som jeg har fått av Tights, som jeg skal teste. Så jeg tenkte jeg skulle ha det på. La puissance, que la puissance. J'ai pas connu la défaite depuis mon existence. Gros, je m'en sors bien, si jamais raculé. Parle en français, parle au cas, je prends tes distances. Ramenez-moi la tête, je reste quand on passe à table. Qu'est-ce que tu me parles dans ta zone, t'es qu'un guetteur. Ceux qui pensent me connaissent, ne me connaissent pas. Moi, t'as toujours d'être comme les bacs dans mon secteur. T'es dans la merde, je suis au fond d'un car VIP. Ces bâtards sont à la dèche, t'es mon adversaire. T'as pas de chance, tu peux têche la bouteille à la mer. Où sont les vrais? Ceux qui parlent paix, frappe fort. À la fin de tous les jazz, recueille-toi et laisse-moi faire. Quand les opposés s'attirent, mon gars, c'est là que les balles se perdent. Rien qu'elles se perdent, et même toi t'es du père. Toujours attendu comme un rayon de soleil. Gros, c'est la puissance, rien que la puissance. Respecte le protocole, gros, y'a pas de secret. La puissance, gros, c'est la puissance, c'est la puissance. Ah, la puissance, gros, c'est la puissance, c'est la puissance. Ah, la puissance, gros, c'est la puissance, c'est la puissance. Ah, la puissance. C'est la puissance, c'est la puissance. Ça revient plus fort, je suis toujours le même. C'est moi contre moi, toi tu finis par terre. Mon bigo sonne, je suis en mode avion. Pour que j'arrête, faut qu'on me tranche le gaz vocal. Ah, ça blesse. MHD Afrotrap, partie 7, le projet est dans les bacs. J'ai la grinta, tout est bon, oui, tout est fainé. La moulague n'oubliera pas. J'ai rien vu, j'ai rien entendu. J'ai rien dit, mais du sale, je vous promets. Tu m'attendais, calmaté, j'arrive. 2017, on reprend les hostilités. Ils ont voulu me boycotter, sans y arriver. Seul Dieu pourra m'en protéger. Le chemin est long, j'en compte plus d'amis que d'alliés. J'suis seul, j'ai besoin de personne. M'en prie pour moi. Enfin, s'il veut la guerre, il est en retard. La puissance. Gros, c'est la puissance, c'est la puissance. Ah, la puissance. Gros, c'est la puissance, c'est la puissance. Ah, la puissance. God morgen. Det hadde ikke blitt helt svarte, heldigvis. Så blir det jo litt bedre etter hvert når jeg får vaska meg litt i fjeset noen ganger. Jeg bruker denne her til å farge bryna mine med. Akkurat nå så driver jeg egentlig og jobber litt med skole, fordi ja, jeg vet jo enda ikke helt hvilke fag og sånn jeg skal ha det året her. Men bare sånn tilfelle jeg plutselig må ta flere av de fagene fra i fjor, så vi er ikke henge etter, så jeg må liksom bare henge litt på. Og det er jo egentlig litt kjekt, fordi da får jeg en liten repetisjon fra det jeg hadde i fjor. Akkurat nå så har jeg sittet og jobbet med litt anatomi, noe som er ganske spennende, egentlig. Og da får jeg brukt litt av det her nye stasjet mitt her, pennene og tusjene og sånn.
på tide med litt frokost. Jeg skal snart på trening også. Dette er magekesa med pasjonsfruktsmak, bringbær, Vitabix og sukringgål. Nam. Ok, nå er det på tide med trening. Nå har jeg surret lenge nok her. Og nå er klokka 12:30, så jeg skal innom butikken og hente en pakke fra Reebok, som jeg har ventet på i typ 2,5 uker. Mega spent på den, for der er det blant annet en sekk som jeg har vært veldig gira på. Den er morsomst, tenker jeg. Hallo! Så, nå skal det lages middag. Det er jo helt enig. Vi kommer til å se på mange kanaler. Det jeg føler vi connecter på, det er jo en nysgjerrighet. Vi er interessert i å... Hei, litt av nyhet her til dere. Den her er jeg spent på. Jerv Sport har nemlig kommet ut med en ny kolleksjon med farger på Gela 2.0-serien sin. Så jeg er så heldig å få prøve den i den fargen her, som heter Green Pastel. Altså... Wow. Here we go. Men... Ja, veldig fin. Veldig fin farge, og for dere av dere som har prøvd Gela 1-tausene, så er Gela 2-tausene mye, de er litt tynnere. Denne her er litt tykkere enn Famme igjen, men Famme synes jeg er så veldig tynn. Så denne her er egentlig sykt deilig, og den er lik som den jeg også har i blå. Så, I like. Hei dere, i dag så er det fredag, og akkurat nå så er jeg på vei ut døra, fordi jeg skal på Team Wood på boksen. Jeg tviler på at jeg får filmet så veldig mye av Team Wooden, siden det er så mye andre folk der, og så videre. Og ja, så vi får se, men jeg skal prøve. Thank you.
Akkurat nå så har jeg kommet fra trening og driver og vasker og styrer ordentlig her. Det jo noe man må gjøre, noe som man har et eget hus. Vi har jo ikke så stort hus, så det jo ikke så mye å vaske på, heldigvis. Men nå skal jeg begynne på badet, og det det verste jeg vet. Kabinett, det bare å gruse seg. Da nesten hele huset her nyvaska. Nyvaska kjøkken. Nyvaska stue. Det nyvaska benk. Nyvaska pult. Nyvaska bad. Litt rotete, men nyvaska. Da har jeg kjørt Henrik på trening, så nå skal jeg av gårde på en liten treningsøkt nummer to. Det blir gymnastikk og litt styrke. Jeg har veldig mye fokus på gymnastikk om dagen og de tekniske øvelsene som jeg ikke er så sikker på og ikke kan helt. De tingene jeg sliter mest med da. Jeg tror det viktig å jobbe litt med de tingene i stedet for å bare jobbe med de tingene man faktisk får til. Er det lørdag, og det jobblørdag. Det at det jobblørdag gjør jo også at det skjer litt mindre i helga enn det gjør i uka, akkurat denne uka her. For min del så har jeg ofte sånne uker med tanke på at jeg har skole i uka, og ikke alltid obligatorisk skole, så vil det automatisk bli at jeg mer hjemme og har mer mulighet til å legge opp hverdagen min slik jeg vil i uka. Og så blir det låst til jobb i helga da. Jeg synes det veldig greit der jeg jobber nå. Lærer veldig mye der som relevant for studiet mitt, så det veldig artig. I går så satt jeg med lilla sjampo i håret i 2 timer. Det ble lilla, for å si det sånn. Men det ble faktisk overraskende bra. Håret mitt tar veldig sakte til seg den lilla farge og sølvshampoo-fargene. Så jeg må sitte litt lenger med dem for at de faktisk skal fungere i det hele tatt. Etter jobb i dag skal jeg rett på trening, og så skal jeg hjem. Gudene vet hva jeg skal der. Men Henrik kommer ikke hjem før klokka 9 i kveld, for han skal på fotballkamp, så da har jeg egentlig tid til å gjøre hva faen vi. Litt av kveld for meg selv, tenker jeg. Men det blir bare deilig.
Da tenkte jeg å lage noe typ biffkjøtt og sånn, litt sånn, hva kaller man det, biffsnadder type middag. Og kort tid etter så er lørdagsmiddagen servert. Oksekjøtt, rødbetsalat og wok. God morgen. Nå skal jeg på jobb. Jeg sitter rett utenfor Larvik sykehus. Og ja, i dag så er jeg litt sinna fordi jeg har sovet lite og føler meg veldig sliten på grunn av det. Men jeg er også utrolig glad, fordi i ettermiddag så skal vi dra og besøke noen som eier en hund. Og den hunden er pappaen til en valp vi kanskje skal ha. Så det blir kjempestas. Valpen, den er i Danmark. Så den får vi liksom ikke hilst så mye på. Annet enn at vi skal besøke den kanskje en gang. Det blir gøy. Da er jeg hjemme fra jobb. Klokka er 3:30. Jeg er så trøtt. Siste timen på jobb satt jeg nesten og sovna. Det er en time til jeg og Henrik skal dra og hilse på Rusken, som er pappaen til valpen vi har kikket på. Og jeg tenkte jeg skulle rett og slett ta og jogge meg en liten tur. Bare for å få lufta hodet og kropp litt grann etter mental breakdown på jobb i dag. Let's run! Da er jeg vært og jogget en tur. Skal rolig tempo, bare koset meg litt. Og nå er jeg veldig, veldig, veldig klar for å dra og hilse på hundevaffen. Hundevaffen. Men jeg må ha med meg litt proviant. Noko. Og milkshake. Litt da statusrapport. Vi var jo kikket på hund. Vi var der i 2,5 timer. Og han var dritfin. Vi ble så forelsket i rasen. Og gemyttet rasen og alt sånt. Det var perfekt for oss. Den er aktiv, men den er avbalansert. Den er kjærlig. Den er veldig glad i å knytte bånd. Og ja. Så vi er veldig, veldig hypet nå. Og sa ja til at vi skal ha valp. Så vi har nå en valp i Danmark som er reservert til oss. Åh, jeg kan ikke tro det. Og vi gleder oss også. Gjør jo ikke annet enn å kikke på hundeting. Så ja, det blir megastas. Ellers, jeg tenkte jeg skulle runde av vloggen her. Det har vært en sykt bra uke. Mye trening, mye tid til å gjøre det jeg vil. Venner, jeg har vært med familie, jeg har vært tid til å gjøre ting hjemme, og ja, gjort skole har jeg også. Så ja, en innholdsrik uke. En egentlig veldig, veldig fin uke. Håper dere også har en knallbra uke, og så snakkes vi veldig snart. Husk å gi videoen en tommel opp, og subscribe på YouTube-kanalen min for å få med deg neste video, og neste der igjen, og neste der. Ha det!